jeg har tenkt til å lage gløgg og hjemmelagde pepperkaker til naboene mine. 100 ml ferdig drikk. Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stop. A final touch to make it. Fyler bare gang. The lights are turned away down low. Og jeg er også sånn som liker å få ting litt fort ferdig, så derfor tar jeg ofte på det varmeste med en gang. Nå skal jeg gjøre klar pepperkakene, så da kan kanskje dere gå i stua imens, og så skal jeg vise dere litt da. De blir kjempegode! Pepperkakeboks. Helt perfekt i former. Så stikker vi. Da må vi teste naboer. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Hei! God jul! Hei! Kom inn, god jul! Vil du ha litt pepperkaker? Ja, tusen takk! Så har jeg med litt egen type gløgg da, som jeg har laget. Det er første gang jeg lager gløgg. Ok. Så jeg har prøvd å gjøre en egen liten vri på den. Ja, skål da, og god jul! Skål, god jul!